Jeg har en telefon og data jeg kjenner på stor takknemlighet for. De gjør jobben for meg. Før måtte jeg kunne, huske og gjøre for hånd. Jeg husker valgfaget på videregående med innføring i DOS. Jeg kjenner på takknemlighet og tror at det derfor jeg behandler maskinene mine deretter. Jeg har barn. De bruker maskinene sine litt annerledes enn meg. De har kunnet sveipe, bruke touchscreen og snakke med Siri siden de ble født. Fra rommene deres hører jeg høylytte klager over lagging, fryste skjermer, varmemaskiner, elendig internett og håpløse gamle maskiner. Jeg sier kanskje dere skal gi maskinen en pause. De blir varme av å stå på hele tiden. Viften går og støvet virvler opp og samler seg inni, og da blir det jo enda varmere. Ønske om å samle poeng på spill, også mens man sover og er på skolen. Ja, bare for å ha fordelen når man skal fortsette spillet. Det blir aldri pauser. Forventningen om et høyt prestasjonsnivå, ingen betenkningstid og raske resultater. Ja, det letteste frivillige treningen barna mine har er å øve på fingerbevegelsen som kan øke deres CPS. Når det krever så mye av maskinene våre, klarer vi da å skru ned forventningen når vi skal samhandle med hverandre som mennesker? Forventes det at vi aldri skal skru av oss? At vi har med oss en powerbank når vi er ute og går og lader da, og aldri skal ta en pause? Jesus sier, kom til meg, alle dere som strever, eller lagger, og bærer tunge byder eller har for mange faner oppe, jeg vil gi dere hvile. Ta mitt åk på dere og lære av meg, for jeg er mild og ydmyk av hjerte, så dere skal finne hvile for deres sjeler. Bibelen sier også, han gir den trette kraft, og den som ingen krefter har, den gir han stor styrke.